da, det har blitt 3. oktober her i dag. Og nå sitter jeg på Skrålefjellet og ser ned i Stongfjorden. Og gikk opp ifra Holmedal, og da har gått på Bakkefjellet først i Holmedal og sett med heien til Smørskogen over. Så da har jeg gått over Svarthamrande da nord igjen og hamnet nå på Skrålefjellet. På vei hjem igjen. Så nå ser vi ned i Kjærestongfjorden. Høyt her på Understad. Staven er som uansett. Stardalstauren. Moldova ligger her borte. Det er jo en del, så jeg vet ikke hvor godt det er høyre dette her. Det kan jo hende det blir mye skraping da. Øyene i Florø ute i. Det er litt disse i år da. Toreheia bort og Utrevågefjellet. Og bak, det er ikke så godt kanskje å se da, men der er det jo en hel haug med vindturbine ute på gule slettene. Så Florø da i mulja i Skar da, mulja Toreheia utover Vågefjellet. Og inn Førdefjorden der. Hårstein baki der. Nei, den ligger litt lenger inne forresten. Det er utrolig godt å se om turbinene herifra. Hele veien. Haugevis bort. Kanskje noen av disse roterer også. Den her kommer her da. Det var nesten ikke vits å røyse seg her oppe da, for da blir det bare bråk. Se bort på Indrevågefjellet, så vidt det ved kanten her nå. Ja. Glimrende tur. Fantastisk vær. Og som sagt så er jeg veldig begynt oppi her da. Ja, men ha en fin helg.